A.K. Hemsan AS ble startet i 1910 og ligger på Bryne Torg og blir drevet i dag i tredje generasjon av Svein Kjemsland, som min mann og meg. I 2006 så ble det gamle bygget rammet av en storbrann og brant ned helt til grunnen. Vi drev da midlertidig butikk i 6 år og flyttet så inn igjen i nye flotte lokaler. Så i dag så driver vi en fin butikk med merkevarer, interiør, og i tillegg så har vi is og kaffebar. Her i butikken så er vi alle et veldig godt team. Det å jobbe med bestevenninna mi, det er jo kjempegøy. For vi deler jo en felles interesse, det er jo interiør. Nei, jeg dunker deg ikke.